Jeg heter Hans Peter Bøhn, og jeg var 21 år gammel den gangen Tiris-ekspedisjonen fant sted. Og jeg var så heldig for å være med som mannskap på turen. Hensikten med ekspedisjonen var eksperimentell arkeologi. Vi skulle bygge den første virkelig store havgående seabåten på mange tusen år, og lære å håndtere den i sjøen. Finne ut hvordan den ble navigert, hvor sjødyktig den var, hvor lenge den kunne flyte, og hvilken grad den kunne seile medvinds eller motvinds, og om vi kunne bestemme selv hvor ferden skulle fare. En av grunnene til at Heyerdahl ville starte Tigris-ekspedisjonen var at han hadde lært av sumparaberne, som lever mellom Eufrat og Tigris, at for at sivet skulle holde seg flytende i sjøen i lang tid, måtte det hugges i august. For i den sesongen så var det mye sevje i skallet på sivet som hindret vannet å trenge inn i sivet. Sivet ble samlet i store bunter og bundet sammen med kokosnøtttau. Arbeidet ble ledet av indianere fra Titicacasjøen, bolivianere, som bygger sivbåter den dag i dag. Heyerdahl ønsket alltid å seile med et internasjonalt mannskap ombord. Grunnen til det var at han mente at båten var et lite symbol på det internasjonale samfunnet, og han ønsket å vise at folk kunne samarbeide når de måtte, uansett hva slags religion, hva slags rase eller hva slags politisk system man representerte. Asbjørn Damhus og meg selv, vi fikk være med på turen fordi vi var tidligere elever ved Atlantic College, en av United World Colleges. Denne organisasjonen hadde som mål å lære unge mennesker internasjonalt forståelse og samarbeid. Heyerdahl selv var president for organisasjonen og ønsket å ha med tidligere elever fra denne skolen. Tigrisferden startet i Irak, der hvor Eufrat og Tigris møtes, og Korna. Vi seilte langsomt. Vi seilte så langsomt gjennom havet at alt liv i havet greide å følge med oss. Vi hadde flyvefisk som landet ombord, sågar inn i soveposene våre. Vi plukket dem til frokost hver morgen og stekte dem. Deilig. Så hadde vi store gullmakrell, fisk som var nesten opp til 1,5 meter, som svømte ved siden av båten, tiltrukket av almorillen rundt båten om natten. Fantastisk spennende å stå bare og se på lyset i havet rundt oss, alle fiskene som fulgte med oss hele tiden. Når vi seilte riktig langsomt, kunne vi faktisk ta bade ved siden av båten og svømme i havet mellom hai og flyvefisk og dorados og til og med havskilpadder. Tigrisferden endte opp i Djibouti, som ligger nærmest som en liten øy mellom Somalia og Etiopia, de kjempende partene i Ogaden-krigen. Hele ferden tok om lag 6 måneder. Til tross for at vi seilte under FNs flagg, så kunne vi ikke fortsette. Vi ble på det sterkeste frarådet fra FN om å seile videre, for vi risikerte å drive land på kysten og bli offer for krigsmaktene. Denne krigen mellom Somalia og Etiopia, den var også mye mer omfattende og mye mer blodig enn den ellers ville vært, på grunn av internasjonal innblanding. Vesten hadde interesser av å støtte Somalia, mens Sovjetunionen den gangen støttet Etiopia med våpen og militære rådgivere. Derfor, som en protest mot dette, bestemte vi oss å sette fyr på båten. Samtidig sendte vi et protestbrev til Kurt Waldheim, den gangen generalsekretær i FN, hvor vi beskrev situasjonen og protesterte mot stormaktenes innblanding i krigen i Somalia og Etiopia og våpensalg til Afrika.